Velkommen til siste ordinære forelesning i Nebo Media. Som dere har sett, så har jeg lagt ut en plan for resten av semesteret, sånn at dere er litt oppdatert. Så neste uke så er jeg i Bergen, så da blir det ingen forelesning. Og så uka etter, da vi kommer til 30. april, da blir det holdt på å si kosetime. Kanskje jeg til og med tar med snop, vi får se. Men da blir det i hvert fall ikke noe spesielt tema. Men det er mulighet for å spørre om ting man lurer på, eller gjøre en siste sjekk før man leverer hele nettstedet, for eksempel. Som dere også så lovte jeg å legge ut den siste oppleggen i går. Det rakk jeg ikke, for det ble etter midnatt. Men den ligger i hvert fall ute i fronter nå, og den ligger ute i bloggen. Så vi kan nå bare se veldig kort på den. Det er egentlig en veldig real oblig. Den er koblet til gjesteforelesningen som Georg Inge hadde på mandag. Og den sier rett og slett at du skal reflektere rundt deres eget nettsted. Hvilke lover, det er tre punkter her da. Hvilke lover er relevante for ditt nettsted? Og legg merke til at jeg har tatt ditt i feit skrift. Det er fordi at jeg bryr meg om ditt nettsted. Det er ikke noe vits å svare hva som gjelder for alle andre. Hva gjelder for det nettstedet du har lagd? Er det en nettbutikk, så gjelder det noen lover. Er det et idrettslag, så er det kanskje noen andre som er relevant. Er det en bildeblogg, så er det... Hvem vet? Så det første jeg vil at du skal gjøre, det er bare å gi meg en liste over de lovene som er relevant. Og så skal du diskutere kort hvorfor, og eventuelt litt om hva i lovene som er relevant. Og så som et siste punkt, så kan dere fortelle meg litt hvorfor noen lover ikke er relevant. Og som, for å hjelpe dere, så er det altså å se på opptak av gjesteforelesninger hvis dere ikke var der. Slidene fra den ligger ute. De er ikke så nyttige, så jeg anbefaler å se på opptaket. Og så kan det nok være greit å se på min forelesning, eller slidene fra 2013. For nå har jeg brukt Georg Inge i 2 år, så jeg har på en måte ikke gjort noe nytt der selv. Men der står det på en måte en vinkling som er litt mer direkte enn det Georg Inge gjør, for han er tross alt jurist. Så der står det noen ting som det kan være verdt å faktisk se igjennom. Jeg nevner litt sånn redaktøransvar og så videre. Og så til slutt så står det et lite NB. Det er ikke noe poeng å begynne å gjengi paragrafer og sånne ting, hvis ikke du gjør det nettopp for å vise veldig tydelig at det er relevant eller ikke relevant. Dette er ikke noe juskurs. Ikke sant? Og fristet for dette, det er 14 dager, altså 30. april klokka 12. Og for å da si siste tingen med sånne formelle ting, fristet for å levere nettstedet er samme dag, 23.59. Og som det står i fronter, kanskje jeg til og med logget inn. Nei, så flaks hadde jeg ikke. Da gidder jeg ikke å logge inn. Så står det at... hei du. Hei. Så står det at før dere leverer i den mappa som heter nettstedsevaluering, så må dere ha godkjent alle oppliggene. Det står det eksplisitt der, og det er fordi at jeg kommer ikke til å vurdere nettstedet ditt før alle oppliggene er godkjent. Og så kommer vi til å gjøre det her som fortløpende. Så Lars, han kommer til å rette opplig 8 fortløpende, og så fort dere har fått godkjent den, så står dere fritt til å levere inn nettstedet. Og da vil jeg evaluere det fortløpende. Og hvis dere ikke får godkjent, så får dere 14 dagers utsettelse hvis dere har gjort en god innsats. Leverer dere inn et tomt produkt, som betyr at dere har kastet bort tida i hele semesteret, så får dere selvfølgelig ingen utvidelse av fristen. Det som, bare for å gjenta det enda en gang til, det som vil bli vurdert når jeg skal se på nettstedet, det er hvor mye dere har produsert, at dere har jobbet jevnt og trutt, ser det ok ut. Vi er ikke designere, og kanskje dere bare har brukt en ferdig mal, helt ok, men ser det ok ut. Og hvordan er ting strukturert? Har dere klart å lage fornuftige menyer sånn at folk finner ting? Eller som jeg liker å si, tør du å vise det her til noen andre?
Og hvis du tør det, så er det greit. Ja. Det var vel ikke noe mer å si om det i grunnen. Jo, nå kom jeg på det. En viktig ting. Dere har gjort en del opplegg i det kurset her, som ligger på nettsida, for jeg har tvunget dere til å gjøre det. Når dere skal levere i nettstedet, så må de sakene, eller de oblig-tingene som ikke er relevant, de må dere skjule. Så det må se fint ut. Så det ser ikke veldig fint ut hvis det ligger masse ting der som ikke har noe med nettstedet ditt å gjøre. Og et eksempel på det er den obliggen dere skal gjøre nå, om juss. Hvis den vises på førstesida, når du har lagd en nettside som selger iPhone, så skjønner dere at det holder ikke. Så dere må også rydde opp de tingene dere har lagd som bare var testsaker eller obligting, og vekk med det. Hvis ikke, så blir det ikke godkjent. Ja, nok. Nok mas om det. Men det betyr i alle fall at hvis dere gjør jobben deres, så er dere ferdig senest 30. april og kan kose dere med å lese til eksamen i andre kurs. Så i dag, nå har planen vårt blitt litt endra, men siste tema ifølge planen er universell utforming. Og det kunne egentlig vært del av forelesninga til Georg Inge. Kanskje han nevnte noe om det òg. Det vet jeg ikke, for jeg har ikke hatt tid til å se på det. Men det er faktisk en lov. Og på sånn enkelt språk så sier vi at det der er styrt av antidiskrimineringsloven. Det er ikke helt det det heter, da, men vi kommer tilbake til det. Det handler rett og slett om at vi ikke skal diskriminere folk. Enten på grunn av følelighetsproblemer eller syn eller andre problemer man kan ha med å bruke ting og tang. Det var feil forelesning. Ta den. Og før jeg starter med den her, så skal jeg ha med meg rekvisita i dag. Jeg er så stolt. Jeg har med meg et syltetøyglass og en tannbørste som ikke er Ja, en helt ny tannbørste, faktisk. Og for de som Ja, det var ikke så mange på forelesning i dag, så for de som ser det her på opptak, så skal jeg faktisk vise det frem. Sånn ser et rødbetglass ut. Og sånn ser ei tannbørste ut. Og da er spørsmålet mitt Dere som er her, kan jo Hva er det som er spesielt? Du må nesten tenke litt, og så bare gir du det videre. Hva er det som er spesielt med de to tingene der? Du får ikke lov til å svare ennå, Grete, så du må bare gi det tilbake til gutta som sitter bakerst, selvfølgelig. Så vi sender altså nå rundt bevismateriale A, som er et syltetøy Ok, rødbetglass. Og B, som er en tannkost. Du får sende det kjapt videre. Du får ikke lov til å bruke så innmari lang tid. De er tomme og sånn, da, så det er ikke så blir ikke noe rødbeter på dere. Vi skal faktisk vente til alle sammen har fått lov til å sette på det. Vi skal ha tida til det. Jeg har jo kjøpt den tannkosten fordi at jeg liker grønt, så altså jeg vil gjerne ha den tilbake igjen nå etter hvert. Glasset er det ikke så farlig med. Det kan dere få lov til å lage meljevning med. Ja, nå har alle sammen sett det. Hva er det som er spesielt med de to tingene der? Kom igjen. Nei, det er jo et litt åpent spørsmål, men hva er temaet for forelesninga i dag? Ja, det kunne det vært, men Er det noe spesielt med det lokket her? Ja.
Jeg skal ikke plage dere med noe, men det er utrolig lett å åpne den. Og Nei, jeg vet at noen av dere fortsatt ser de gamle typer lokka, hvor lokka er i helt. Men det er altså delt i to. Det er en ytre ring. Og så er det en indre skive som går lett rundt. Det betyr at det her, det er det latterlig enkelt å åpne. Hvis du tar et vanlig lokk, hva gjør vi da når det sitter dønn fast? Hvor mange kjerringråd kan dere? Mange. Da er det for eksempel å putte det under varmt vann for å få det til å bli bedre. Hvis det er bare litt luft inni, så vil trykket gjøre at lokket løfter seg. Du kan kakke på kanten av det for å få det til å akkurat slippe litt. Du kan bruke en klut så du får bedre tak. Altså, poenget er at et gammeldags glass uten denne løsningen her er dritvanskelig å åpne, eller kan være det. Og for meg så var det litt artig, for jeg fikk som regel sendt glasset til meg, og så fikk jeg liksom være mannen i familien og fikk åpnet det. Og sånn er det ikke lenger. Nå kan datteren min på snart 9 åpne det her like lett som meg. Men det er jo ikke spesielt barna vi tenker på, men det er eldre. Og før vi fikk denne løsningen her, så fikk man kjøpt utstyr som rett og slett var en slags tang som du satt på, så du fikk et håndtak. Så du fikk det momentet du trengte. Det her er universell utforming. Det her... Jo, det er faktisk det for her. Er det en liten flik? Og den her er en av mine favoritter. Så enkelt får jeg det opp. Hvis noen husker de første pakningene som kom med det her, så var alt sammen plast. Og du kunne holde på i 10 minutter, og til slutt så tok du opp saksa, så klippet. Bade rundt, for at du fikk den ikke ut. Alle får til det her. Og det her er poenget min. Altså, egentlig så er jeg ferdig med forelesningen nå. For det her er poenget. Universell utforming, det gjør det enkelt for alle. Og det har en liten kostnad, men det kommer alle til nytte. Det kommer ikke bare bestemor og folk som har muskelsykdommer til gode det her, det hjelper for oss alle sammen. Og det synes jeg innmari kult. Her på høyskolen så har vi andre eksempler på universell utforming. Arild Hervik, som noen av dere har sett i avisa, han har dessverre vært litt syk i det siste, han kjører rundt i rullestol, og så er det kameraer noen steder, eller knapper som han kan trykke på sånn så dørene åpner seg. Hvis ikke så må han ha noe hjelp hele tiden. Han trykker forresten ikke på knappene, for det klarer han ikke. Dørstokker, at det finnes ramper på rådhuset, masse sånne ting. Men det vi skal snakke om, det er noe så kjedelig, synes jeg da, i forhold til det her fysiske, det er universell utforming i forhold til nettsider. Men det er noe som er rundt der overalt, og som vi alle sammen har glede av, faktisk. Og sånn er det egentlig med nettsider også. Så da kan jeg dra denne lille forelesningen med. For det her har blitt veldig strengt. Så fra 2011 så kom denne nye loven som sa at det er forbudt å lage nye nettsider som ikke er tilgjengelige for absolutt alle. Og det her sier vi at det er i såkalte antidiskrimineringsloven. Men det er diskriminering og tilgjengelighetsloven, som har et enda lenge fullt navn. Og så er det jo med sånne lover at de trer jo gjerne ikke i kraft med en gang, for folk må få lov til å forberede seg, og så må det komme en forskrift og sånn. Så i fjor, når jeg holdt den forelesningen her, så var det like før den skulle trå i kraft. Men nå har den altså vært i kraft i snart et år. 1. juli 2015 så har det vært et helt år. Det betyr altså at alle nye nettsider må følge krav til universell utforming. Vi skal leke litt juristisk, skal vi se på forskriften, så vil dere se at ordet alle er litt modifisert. Det betyr for eksempel at hvis dere lager en blogg for deg og dine følgere, så trenger du ikke det. Derimot driver du en nettbutikk som er ment for alle, så skal den faktisk være universelt utformet.
hvis du lager en ny nettbutikk. Og forkortelsen for universell utforming, det er UU. Ikke så veldig overraskende, så ofte vil dere se bare det brukt. Og i april 2014, når jeg holdt en forelesning her i fjor, så var det egentlig innmari artig, for da var det vanvittig mye om det i avisene. For da begynte det å nærme seg fristen. Det var på nyhetene og som sagt i media, og det var kurs om det her. Og det var litt sånn 2000-årsstemning. Dette kommer til å koste så mye at vi må slutte å lage nettsider, og så videre og så videre. Så jeg gjorde jo da et forsøk i dag, eller i går kveld da, eller i natt, på å prøve å finne saker som var nye i år da. Men det var veldig, veldig lite. Så nyhetens fokus eller blest er borte rundt det her. Og det er rett og slett at loven er etablert. Leverandørene har mer eller mindre klart å tilpasse seg. Det er ikke så spennende lenger. Men loven gjelder fortsatt. Og hvis vi skal se forskriften etterpå, så kan du få dagbøter for å ikke følge loven. Jeg skal ikke gå innom de her sakene her, men noen av de er litt interessante, særlig den her design for alle pris, men er det universell utforming? Altså, og en annen ting, universell utforming trenger ikke se stygt ut. Det er kanskje de to tingene som man ofte sier. Det behøver det ikke i det hele tatt. Vi skal kanskje se på noen eksempler. Ja, så hva er universell utforming? Det har dere kanskje skjønt. Vi skal gi noen eksempler for nettsider. Og hvordan kan vi få det til? Og hvordan vi får det til er faktisk litt vanskelig. Men i det kurset her så bruker vi jo ferdige ting, så vi er litt sånn prisgitt. Vi er ikke programmerere alle sammen her. Generelt, universell utforming, det er en liten sånn smørbrødliste. Og de to tingene som jeg har vist dere i dag, altså syltetøyglass og det her tannbørstegreia, det er det første punktet. Det skal være en lav fysisk anstrengelse for å gjøre ting. Rett og slett. Og så skal vi ha, det skal være plass til å komme til, og det skal være like muligheter, så skal det være fleksibelt, og så kommer det ting som de tre siste der er veldig relevant for IT-løsninger da, det kan vi på en måte ta rett i bruk. Det skal være enkelt og intuitivt, og det her synes jeg er knallbra, det står faktisk i loven, det skal være enkelt og intuitivt å bruke et IT-system, en nettløsning. Og det her må jo Kai Olsen bare hive seg over og skrive kronikker. Men poenget er at det er rett og slett bare et krav. Det skal være lett å bruke. Det skal også være forståelig informasjon. Det betyr at utviklerne må gi gode beskrivelser av hvordan ting fungerer. Feilmeldinger må være mulig å skjønne. Og hvis ikke, så bryter du loven. Og det er bra. Og så det siste punktet som er ja, kanskje favoritten min, det er toleranse for feil. Altså, bruker du et IT-system, og så gjør du et feil valg, så skal det ikke gå til H, som det heter på vanlig språk. Du skal være enkelt å komme tilbake til forrige steg, og rette opp den feilen du gjorde. Du skal få en god beskrivelse av hva du gjorde feil, eventuelt. Men det står altså i loven at sånn skal det være. Så det er ikke bare for utvikleren å si at error code 824. Nei, det er ikke særlig hjelpsomt. Og da synes jeg det er greit å kunne ha loven bak. Det her da, det er da universell utforming for alt mulig rart. Og så er det en forskrift som har oversatt det her for nettsider. Og den forskriften, den er basert på det her. WebCAG. Eller WCAG, som noen kaller det. Web Content Accessibility Guidelines, som er en standard nærmest, som er utviklet av en kommitté i World Wide Web Consortium. Og når de skulle lage forskrifter i Norge, så var det mye frem og tilbake. Skal vi lage vårt eget, finne opp noe helt nytt? Eller skal vi bruke det her? Og til slutt så endte vi opp med det her da. Og det her er rett og slett reglene for universell utforming, oversatt
til web. Og da ser vi at du har et punkt som omhandler robusthet, som har et så banalt krav som at det skal virke i moderne nettlesere. Det er jo det vi lager det for. Men kommer det noen med en litt eldre nettleser, så skal det fortsatt fungere. Den er det mange som bryter. For at det skal være veldig fancy. Men det skal faktisk virke i eldre nettlesere. Og noe av grunnen til det er at mange svaksynte og blinde bruker nettlesere som kun leser teksten. Og hvis den teksten er generert på en sånn måte at ikke det virker i deres nettlesere, så er det ikke universelt. Og ja, det skal rett og slett fungere alltid. Og så skal det være perceivable. Altså det skal være mulig å oppfatte det. Og legg merke til at her snakker vi ikke om at du skal forstå det. Det skal bare rett og slett være mulig å oppfatte det. Så da er det for eksempel billedtekst. Det er vel det første som står her. Tekstalternativet for ikke-tekstlig innhold. Men andre ting er beskrivelse av en tabell. Caption heter det på norsk. Nei, på engelsk. Nå er jernteppe. Hva heter det på norsk? Det som vi har under bilder og tabeller. Ja, la oss kalle det caption da. Men det som beskriver hva slags data har du i tabellen, det skal også være på plass. Og det skal være mulig å tilpasse det her, og du skal, det siste punktet er jo for de svaksynte, at det skal være tilgjengelig, tilstrekkelig kontrast. Og så nå er det altså, vi har det robust, vi klarer å oppfatte det, og så kommer det neste punktet, som er at det skal være mulig å operere det her. Altså styre det, som vi sier på norsk. Og det første punktet er jo min. Ja, nå har jeg sagt favoritt mange ganger, men det er noe jeg bruker mye da. La oss prøve å variere språket litt. Og det er tastatursnarveier. Det er altså ikke lagd for meg. Men når jeg sitter i Gmail, herregud, så mye tid jeg sparer. Hvis det er noen her som bruker Gmail, bare sett dere ned og lær det. Dere kan navigere hele greia uten å ta bort i musa. Og det er fantastisk. Og det her gjelder selvfølgelig ikke bare Gmail, men det er et godt eksempel, for Google er veldig flinke. Og da er det ikke sånn at du må ta alt og så liksom bruke tre fingre. Nei, det er GI for å gå til inboxen din. Enter for å åpne en e-post. Så kan du lukke e-posten igjen med å trykke U. Du kan bla opp og ned mellom e-postene dine med J og K, fordi at de står opp. Ja, det er en vanlig bruk av J og K. Du kan slette de. Du kan gjøre alt mulig. Poenget er at dette er noe som er universell utforming, fordi at det er ikke alle som har mulighet til å bruke en mus og styre og holde på sånn. Men det kommer oss veldig godt til gode, vi som har lyst til å være effektive. Eller ikke har lyst til å ha musarm eller hva noe der. Så skal vi ha nok tid til å lese ting. Og det også er utrolig viktig. Det skal ikke gå for fort. Har du en billedkarusell hvor det er viktig informasjon, så må ikke den bare... For da får ikke folk det med seg. Skal du ha tid til å svare på et spørsmål, så må det ikke være sånn at hvis ikke du har svart innen 10 sekunder eller 5 sekunder, så hopper den ut av det. Så man skal tenke på folk som er litt treigere av forskjellige grunner. Punkt 3 er kanskje ikke det som vi tenker mest på eller har mest problemer med, men du skal tenke på også på de som har mulighet for å få epilepsianfall. Hvis du faktisk lager et nettsted som har veldig skarp bruk av farger og skifting av bilder og sånt, det er noen som liker det også. Så der står det i loven da, eller i forskriften, at du skal ikke lage nettsteder som gjør at folk får anfall, og det er jo ikke så dumt. Og så det siste punktet, at du skal hjelpe folk å navigere og finne innhold. Og der har vi en ting som kanskje dere ikke vet om, men det finnes eller på alle riktig utformede nettsider, så finnes det en lenke som heter hopp til innhold, og den bruker du rett og slett for å hoppe forbi alt mulig graps. Du vet, den nettsiden består av menyer og reklame og alt mulig, men for de som da ikke bruker øynene for å se det her, så er det viktig å ha en funksjon hvor du kan gjøre et valg og gå rett til innholdet. Hvis ikke, så må en blind lese 14 menyer, 13 reklamer og
12 fotnoter, holdt jeg på å si. Så det er et godt eksempel på et navigasjonshjelpemiddel. I tillegg så er det alltid definert standard for hvordan komme deg tilbake til forsida. Jeg husker ikke om det er hva det er, jeg, faktisk akkurat nå. Vi pleier jo bare å klikke på logoen til nettsida, men det fins en standard for å gå frem og tilbake med snarvei. Ja, der kan vi bruke pilene, men og hvis ikke du følger standarden, så er det mulighet til å legge inn metadata i hodet på nettsida di som forteller det til det programmet som den blinde bruker. Og det her er supert for oss andre òg. Og så til slutt da, så skal det være forståelig. Sånn, nå har vi klart å oppfatte det, vi har klart å styre det, og vi skal til slutt da klare å forstå det. Så vi må rett og slett skrive en tekst som det er mulig å skjønne. Og da vet dere, ja, har dere hørt om LIX-indikator? Ja, noen av dere har hørt om det. Det er rett og slett et mål på hvor komplisert språk man har. Den standarden fungerer veldig, veldig bra på engelsk. Men ikke så bra på norsk, fordi at lange ord betyr at du skriver komplisert. Og hvis du skriver korrekt norsk, så skal du jo ikke ha særskriving. Du skal jo ikke dele opp orda. Orda skal henge i hop. Det heter Hva heter det da? Heter fjelltur, ikke fjelltur. Det var kanskje ikke verdens beste eksempel, men det var det jeg kom på akkurat nå. Poenget er at på norsk så vil LIX-indikatoren alltid være høy, for vi har sammensatte ord. Men du kan, hvis du sammenligner forskjellige norske nettsider, så kan du bruke LIX-indikator, men du kan aldri sammenligne et norsk nettsted med et engelsk et, for da vil den lyve. Men det handler om skrive med normalspråk, ikke stammespråk, ikke juridisk. Og det her har jeg prata om før, når vi snakka om søkemotoroptimalisering. Det henger i hop ting her, og det er veldig fint, da. Så vi kan til å slå to fluer i en smekk ved å Jeg snakka også om det når vi hadde den her om å skrive for nettet. Så ting henger i hop. Ja. Det skal være mulig å forutsi hvordan ting kommer. Og vi skal også hjelpe brukerne til å unngå feil og til å rette opp feil. Og that's it. Vi skal gå kjapt inn i forskrifta, bare se på den et bitte lite øyeblikk etterpå. Men hvis man klarer å følge de der tingene som vi har gått igjennom, den vedkaggen altså, så har man lagd noe som er innmari bra. Og det hjelper alle, ikke bare de som har funksjonsnedsettinger på et eller annet vis. Det som er fakta, da, er at de fleste løsninger nå til dags, de klarer å lage de offentlige delen av nettsidene sine på den måten der. Altså, punkt én her, publiseringsløsninga støtter det. De fleste nye løsninger gjør faktisk det. Det er god kontrast, du kan søke i teksten, det er tastatursnarveier, de har hopp til innhold og alle de her tingene. Selvfølgelig noen er bedre enn andre og sånn. Jeg skal vise dere noe tall på det her etterpå, for det er en såkalt kvalitetsundersøkelse som gjøres hvert år. Som da Høgskolen i Molde har, ja, prøvd å bli bedre på. Men neste punktet er et kjempeproblem, og det er redigeringsverktøyene. Det er ikke bare det som dine besøkende ser, som må være universelt utforma, men også verktøyet for å lage nettsidene. For du skal ikke diskriminere sånn at blinde ikke kan lage innhold. Eller en som har nedsatt førlighet i armene sine. Det skal være sånn at alle skal kunne lese innhold og produsere innhold. Og dere som har vært brukt Drupal litt, dere vet at nettsida ditt ser ganske enkelt ut, men kommer du inn på publiseringssida, så blir det fort avanserte ting. Og skriveprogrammet har noe så JavaScript-greier for at det skal fungere fint. Så det der er ikke så lett, det. Men sånn er det iallfall. Det er et krav. Loven sier at det også skal fungere. Og en leverandør vil ofte prøve å unngå det, da. Prøve å bortforklare det. Og det er ikke alle som redigeringsdelen ser jo ikke alle, så derfor så kan man av og til slippe unna med det. I tillegg så må du passe på at du støtter de vanlige leseprogrammene som da blinde bruker. Og hvis ikke du har
Det, så må du iallfall Nei, du, egentlig så må du støtte det. Punktum. Noen nettsider har noe annet. Skal vi se. Ja, for det første, nå er vi innom Molde kommune her en tur. Vi ser de har de her tekststørrelsegreiene, og så har vi kontrast, eller svart på hvitt. Men tidligere, for ikke så veldig lenge siden, så hadde vi en knapp til der oppe som var 'les høyt'. Nå glemte jeg å sjekke før forelesning, så dette eksempelet ble ikke så bra. Men en del nettsteder har en sånn opplesningsfunksjon. Men den fungerer ikke like bra som å tilpasse seg leseprogrammet, men det er også et alternativ. Men etterpå nå så skal vi se hvordan Molde kommune scorer på kvalitetsundersøkelsen. Og det er mulig de scorer relativt greit. De har nå i hvert fall noe av den funksjonaliteten som trengs her oppe. Så ser dere, det som er litt artig, det er at før, da, når det var denne muligheten for å endre skriftstørrelsen, så var det faktisk lagd egen funksjonalitet på nettsida. Men moderne løsninger, de har innsett at det her gjør nettleseren mye bedre enn oss, så da får du bare beskjeden om det her. Hold kontrolltasten og trykk på pluss eller minus. Så man lar nettleseren gjøre arbeidet. Ikke sant? Så når farmor på 95 skal på Molde kommune, så klarer hun faktisk å lese det her helt fint. Fordi at når hun har skrudd opp i den størrelsen hun trenger, så ser det fortsatt greit ut. Og det er det ikke. Sånn var det ikke før. Så de her tingene her, da, de tre punktene, der er vi egentlig prisgitt leverandørene våre. Og skal man bestille noe sånt, og man er en stor bedrift, så må man bare passe på å legge det inn i kontrakta. Og gjerne hive på, som sagt, dagbøter og sånne ting, sånn så de skjønner at det er alvor. Ressurser. Der har vi loven, diskriminerings- og tilgjengelighetsloven. Som jeg veldig ofte bare kaller antidiskrimineringsloven. For jeg syns jo det er litt dumt å ha en lov som heter diskriminering. Det blir litt som 'bryt loven-loven', får jeg av og til følelsen av. Så det lange navnet, som jeg aldri husker, det er 'lov om forbud mot diskriminering pga. nedsatt funksjonsevne'. Enkelt og greit. Og Skal vi se. Paragraf 14. Særlig om universell utforming av bruk av IKT. Og det er bare ett avsnitt. Og det holder jo ikke. Men sånn, det er typisk loven. Den er ikke akkurat utfyllende. Men da er vi jo heldige at det følger med en forskrift. Og det var den forskrifta som gjorde at loven ikke kom med en gang. Og inni den forskrifta så står det alt vi trenger å vite. Og da er det egentlig Skal vi skalere opp? Så er det her som er viktig. Forskrifter gjelder IKT-løsninger som retter seg mot allmennheten i Norge. Det gjelder IKT-løsninger som underbygger virksomhetens alminnelige funksjon. F.eks. en nettbank, de kan bare glemme å ikke følge det her. Det er et tilbud til allmennheten. Det må fungere. Og der, hvis dere har fulgt med litt, så har det gått en forbedring der. Det har skjedd mye der. Så samtidig som de har lagd responsive design som tilpasser seg mobilen og sånne ting, så har de også løst det her kravet om å ha noe som er tilgjengelig for alle. Og det er en del av virksomhetens hovedløsning. Denne forskrifta gjelder nettløsning og automater. Automater gjelder jo ikke det kurset, men det er i hvert fall det som står. Og så står det at det gjelder ikke privatliv og heller ikke eller familieliv og ikke personlig karakter. Så står det bla, bla, bla. Og så står det så fint som loven at det ikke gjelder ikke der hvor det er annen lovgivning som slår inn istedenfor. Og det gjelder ikke hvis det gjelder noe som er lagd for enkeltpersoner. Så det betyr at hvis man bestiller en spesialløsning for bare sin bedrift, så kan man velge å se bort ifra det kravet der. Og så favoritten min, at det gjelder ikke på Svalbard og Jan Mayen. Der trenger det ikke universell utforming. Nei da. Og så står det om definisjoner. Og så kommer nettopp det jeg sa. Krav til utforming. Det skal minst utformes i samsvar med VKG, som jeg nettopp gjennomgikk. Og det var det de valgte å gjøre.
Og så står det da litt andre standarder for automater nedover her. Men de har altså i stedet for å gjøre det de hadde tenkt til først, og lage en helt egen standard, så har de rett og slett sagt at vi skal følge VCAG. Sparte de seg månedsvis med utredning i en komité. Og det er egentlig ikke noe mer å se om det her, bortsett fra at det er faktisk i loven, eller i forskriften, sagt at du kan ha dagbøter eller mulkt på det her. Det er kult. Ja, Difi, direktoratet for, herregud, ja, vi kommer til å se det etterpå når vi klikker på det. Men de har sin egen nettside om universell utforming, hvor dere kan lese mer. Dere kan lese fra de som faktisk utvikler standardene, Web Accessibility Initiative. Du kan lese om tilgjengelighet på nett hos Wikipedia. Der er det en del ressurser. Du kan lese på Miljødepartementet sine sider. Og så skal vi skal faktisk gå innom og se på kvalitetsvurdering av offentlige nettsteder, fordi at det er litt artig. Og så har vi en som jeg må vise dere, som heter Kast deg ut i tilgjengelighet. Dive into accessibility heter den på engelsk. Det er et nettsted som omhandler historier til tre personer som har fysiske hemninger. Så er det rett og slett, du må velge hva du skal lese her da, men det er rett og slett deres problemer og hvordan du kan løse dem. Litt sånn som en historie. Det er ikke Per, Pål og Espen, men det er noen andre personer som eksempel. Hvis man har litt, nå har jeg prøvd å gi dere litt eksempler, hvis dere har litt problemer med å se for dere hva folk sliter med, så les litt her, så ser dere hva vi skal løse. Og det her er selvfølgelig da frivillig som er oversatt, og det, ja, det står her nede hvem som har gjort jobben. Det er faktisk litt nyttig, hvis man skal prøve å argumentere for det, og ikke bare skal følge loven. Men kvalitet, ja. Difi. Er vi så heldige at det står nederst da? Kvalitet. Her står et kriteriesett. Dette er vurdering bare av offentlige nettsteder. Og det er rett og slett en del punkter basert på det jeg egentlig gikk gjennom i stad, som et nettsted blir vurdert på. Så får du 0 eller 1 eller 2 poeng på de forskjellige nedover. Bla, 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 bla. Og da er det jo sånn at en leverandør kan sette seg ned, altså en som lager et nettside, kan sette seg ned og se på det her, og så bare check, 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 check nedover. Men det betyr ikke at du har laget et bra nettsted, men det betyr i hvert fall at du følger de kriteriene der. De kriteriene må da hele tiden oppdateres, sånn som man prøver å treffe. Mye artigere er det å gå på resultatene og finne litt forskjellig. Klageavgift på Molde kommune. Fikk 4 av 6 stjerner. Jeg vil nå gjerne. Hatt selve nettstedet, ikke tjenesten. Hvor har du gjort av deg? Heim. Der står det tjenester. Vi skal ikke ha tjenester, vi skulle ha nettsteder. De her gutta burde klare å lage et oppsett hvor man finner lett frem. Hvis vi går sånn da, og så hvis vi velger, det er fortsatt bare resultat. Nei, men da gir jeg opp da. Gidder ikke bruke tid på det her. Men der på resultat så pleier det før å ligge resultatene av
offentlige nettsteder, sånn at man kunne se hvordan Høgskolen i Molde gjorde det i forhold til andre høgskoler. Man kunne sjekke hvordan Molde kommune gjorde det i forhold til andre nettsteder. Og alle pleide å gå inn og se på og forbedre. Men akkurat nå så er det bare tjenester her, og det var utrolig irriterende. Så nå må jeg skynde meg å sende en e-post og klage med en gang. Neida, men jeg håper dere ble litt inspirert til å ta universell utforming alvorlig. Og kanskje dere kan løfte blikket litt og se hva som er rundt omkring dere utenom nettsider. Det er i hvert fall viktig, og det er styrt av en lov som alle som lager nettsider for alle må forholde seg til. Og that was it. Takk for oppmøtet.